Vi har en ting her som vi gjør på det flip-flip-streamen her, som vi kaller for... Hva kaller det for, Bevan? Vi kaller det for... Der, ja! Point, ass! Dødshula! Er du klar, Gud? Ja, dritklar. Oh, nice! Jeg har aldri vært klarere. Oh, ja, du klar. Du har kommet deg unna det verste. Nå har vi bare en igjen. Det den går med leie. Oh. Det den vi har. Eller ja, vi skal fjerne larver. Så den skal da byttes ut med larver. Tingen med den at det ikke så veldig ille. Du kan ta den utenpå, liksom. Ja. Men det er litt morsomt at du må gå rundt den. Da. Håper vi da. Men vi bare slipper den på. Så kan vi gjøre litt ille med det. Jeg vet ikke hva vi gjør med det. Men vi finner på noe. Vi finner på et eller annet. Et eller annet tull. Ah. Så dødshjulet simpelt. Det er da 6 challenges. Du snurrer hjulet. Vi kan betale det. Den challengen som kommer opp må du ta. Ah. Jeg har alltid så uflaks. Hadde jeg vært deg, som jeg sa at nå de siste, bare sånn, ta litt i, for at hvis du liksom bare sånn, hvis du gjør sånn, så stopper han ganske fort da, på en måte. Så skikkelig hardt i? Ja, sånn ok hardt i hvert fall. Så hardt at de faller av, liksom. Ja. Så slipper du da. Ja. Det er god fart, det blir litt mer spenning. Gå forbi, gå med blei og fall, men klaskefisk! Ja da! Åh, nei! Folk har ventet på den her! Nei! Det var fint! Jeg håper Toffe står med flagga nå! Det stinker! Nei! Skal vi liksom åpne noe igjen her? Det må jo vi gjøre! Se for deg da! Hvordan føler du deg nå, Julia? På en måte var det som jeg tenkte at den kunne sikkert være grei for de andre. Jeg søver at Preben skal få til klaske i hjulet, men jeg har ikke lyst. For jeg er ikke topp for han har gjort han. Denne her skulle vært tilbredt, holdt det på siden før. Tilbredt? Det er jo verre for meg! Jeg er glad. Æsj! Æsj, jeg får ikke tak på han! Men Preben, vi må ta vare på fisken, for vi skal klaske flere med fisk i dag. Ja, altså. Det må gjøres. Seriøst. Hva er de brune greiene? Skal jeg ta på mye handskene, tror jeg? Det er da, du vet, når ting dør, ja, så kommer det ting ut av rumpa. Da, takk. Jeg skjønner, gleder meg. Ja, det gjør jeg også egentlig. Gleder du deg seriøst? Jeg skulle jo tatt på med de her handskene med en gang. Jeg gjort. Jeg gleder meg. Jeg tror jeg kommer til å bli hysterisk. Dette kommer til å bli morsomt. Jeg tror vi skal... Prøver du sånn, simulerer deg som en rom. Nei. Vi må jo få en til en slow motion replay, blant annet. Ja, jeg håper dere står klare på desken med det. Stakkars. Jeg elsker at Mino er liksom sånn her, skikkelig sånn knisete og sånn. Vi skal klaske Mino etterpå, tenker jeg. Det er avgjort allerede. Hold torsken! Så driter! Slipp han fri! Fisken driter! Du skal få gi navn til fisken da. Fisk igjen? Skal du kalle for Toffe? Ja, da skal du Toffe. nei. Du må gå for å si her da, sånn er mikrofonen på den andre. Ok. Så du ler torsken din da. Ikke gjør det så veldig hardt da. Er du klar? Ja, nei! Jeg føler meg skikkelig slammer, gøy. Nei, det var kul, da. Jeg er skikkelig lask. Se på dette her, da! Det er jo verre for meg! Det er Toffe på gulvet! Nå plukker opp Toffe. Det stinker fisk her. En liten glass til, kanskje? Kanskje sånn en haleklass? Et lite suss. Ja! Sus på torsken. Nei. Ta på torsken. Kom igjen. Ta på torsken. Ta på torsken. Ta på torsken. Men sus på torsken. Nei! Gi han en sus. Hallo! Skal gi deg et klask til. Hva er det røde da? Det er blod. Det er blod. Går det bra, Julia? Har du lyst på en klem? Nei, det er ikke det. Nei. Når du ser Fia med Julia, så har hun hva for noe. Nei!